Jeg tilbrakte et del av mitt liv i Bodø, og i Bodø der har de en sånn fast tradisjon på lørdags formiddag. Det er at de pene gamle fruene i Bodø, de går på Grand Café og drikker kaffe med sine pene hatter. Og der var det tre damer som satt, og så sier hun ene: sønnen min, han har gjort det bra. Han er byens beste advokat. Så sier den andre: ja, men min sønn, han har gjort det bedre, for han er byens beste lege. Så kommer det fra den tredje at ja, min sønn, han er nå arbeidsledig. Og så er han homofil. Men han har to kjærester. Byens beste advokat og byens beste lege. Thank you.